Ok, vi på plass I Sarpsborg, hvor vi skal teste den aller første felles ligaballen I Eliteserien, nemlig Select Brillant Super TB, som du også kan vinne til slutt I denne videoen. Og til å teste denne ballen har jeg med meg følgende Sarpsborg 08-spillere og en kollega. Kristoffer Zakariassen. Sotragutten tok Eliteserien med storm forrige sesong og bidro sterkt til lagets imponerende tredjeplass. Tobias Heinz. Stortalentet hos Sarpsborg 08. Kreativ midtbanespiller med en herlig skuddfot. Anders Kristiansen. Sarpsborg 08s solide siste skanse som storspilte I fjorårets bronsesesong. Anders Bråten Lilleberg. Erkedramenser med alt for høy selvtillit. Jon Ivar Strand, midtspiss som ikke skårer mål. Ok gutter, velkommen Tobias, Kristoffer og Anders. Takk for at dere stiller opp her I dag. Første felles eliteserieball, Select Brillant Super TB på plass. Hva tenker du om at det en endelig en egen ball på plass I eliteserien, Tobias? Jo, jeg synes det bra. Det skaper jo like forutsetninger for alle lag til enhver kamp, sånn at du plutselig ikke har en Nike-ball her og en Adidas-ball her, så da blir det likt for alle. Hva med deg, Kristoffer? Hva ditt inntrykk av ballen? Nei, jeg veldig fornøyd med ballen. En god ball, og det som Tobias gjør at du bruker enda ikke ekstra minutter på å komme I gang med en forskjellig ball for de forskjellige bortekampene, så det veldig greit med en felles ball da. Og til slutt, Anders, du som keeper, dere har jo opplever baller som litt forskjellige. Hva synes du om ballen? Nei, jeg synes den god. Det et bra svar på utspark, og så han forutsigbar, og han ikke så veldig vinglete. Så det en god ball. Det vi skal gjøre en konkurranse og se om det noen mål I denne Brillant Super TB-kula. Det første du gjør frispark utenfor 16. Videre så det alene med deg, Anders, I buret. Og til slutt skal vi ha både en lavball og en høyball fra dørlinja. Og vi som team Torshov, som virkelig underdog, så vi får to forsøk på å få den høye ballen siden vi siden vi ræva, rett og slett. Gutter, dere klare? Yes, vi klar. Da kjører vi I gang. Ok, vi tar en 16-papir og skal starte om det blir Team Torshov eller Team Zakariassen og Heinz. Klokkes over? Ja. Stein, 16-papir. Ok, første runde over, og etter min beregning så stillingen Torshov 3 og Sarpsborg 2. Det må vi si vårt fornøyde med, Anders. Ja, kjempefornøyde. Gutter, det siste runde. Hva skal dere gjøre for å slå oss? Ja, vi må score. Så enkelt. Og du stenger buret, du, Anders? Ja, jeg kjenner disse her. Dere ukjente dere, vet du. Ja, akkurat det. Da må dere ha fordel. Jeg tror vi har trua, Anders, på neste runde. Ja, det har jeg sitt. Da kjører vi på.
Ok, to runder over, og stillingen blir 6-5. Jeg egentlig fornøyd med egnestans. Du også, Anders? Nei, ja. Hva med dere, gutter? Det er ikke mer enn akkurat det må være. Nei. Vi gjorde det vi måtte. Det som måtte til. Bra, bra. Dere hjemme, dere kan vinne denne Select Brilliant Super TV-ballen, signert av Kristoffer Zakariassen, Tobias Heinz og Anders Kristiansen. Og det eneste dere trenger å gjøre er å kommentere i kommentarfeltet under her om du er på Team Zakariassen eller Team Heinz. Altså Team Zakariassen eller Team Heinz i kommentarfeltet under her. Og med det så takker vi herfra fra Sarpsborg stadion. Ha det!